er surt og kaldt i dag. Og jeg skal ut og så teste denne nye Digi Osmo Pocket 3. Den siste som kom på markedet nå, kom faktisk lansert på onsdag klokka 15.00. Fantastisk kamera. Jeg har prøvd nå i 2-3 dager på forskjellige ting. Fortsatt mye å sette meg inn i. Men jeg synes det er et spennende kamera. Jeg har jo brukt toeren veldig mye på forskjellige oppdrag. Som hovedkamera. Med knallbilder og god lyd. Med denne kombopakka som følte med. Så følger også med denne mikrofonen der. Den går ikke om hverandre med de gamle Digi. Men de kan jo kobles inn på C-kontakt, det andre. Og det kan også røde. Kan jo også koble inn på via C-kontakten og bruke røde mikrofoner i stedet for denne som følger med. Fy fader, det er kaldt der. Det er 0 grader. Nå er vinteren banket på døra. Men det må vi jo regne med. Uka er det 1. november. Ok, nok om meg. Nå skal vi få litt bilder. Trykker jeg tre ganger på knappen. Og så går den rundt. Jeg kan også trykke på skjermen. Fordelen med den nye treeren er jo det at han har en større skjerm. Mye større. Hvor jeg kan trykke på de forskjellige og få opp det jeg ønsker. Det synes jeg er bra. Veldig bra. Spesifikasjonene skal jeg prøve å få lagt på. På både stillkamera og videokamera. Nå filmer jeg i 4K, 30 bilder i sekundet. Det er det jeg bruker nå. Og jeg går relativt tungt. Bare så det jeg har sagt. Jeg smyger meg ikke bortover. Jeg har en hard gange. Det er litt morsomt at du kan gå innpå der og få skarpt og fint. Og så går du vekk. Og så blir den skarp på bakgrunnen. Her har vi. Det er litt morsomt at du kan gå innpå der og få skarpt og fint. Og så går du vekk. Og så blir den skarp på bakgrunnen. Og det, han har jo største blender 2, den her. Spesifikasjonen skal jeg legge ut. Legge på filmen etterpå. Og det, han har jo største blender 2, den her. Spesifikasjoner skal jeg legge ut. Legge på filmen etterpå. Så har jeg også muligheter for D-log. Og da blir det ganske grått det du filmer. Så legger du på farver etterpå. Du får en mye bedre skarphet. Og det har jeg prøvd. Det blir veldig bra. Her renner Svelvikstrømmen stri i dag. Nå skal jeg ta et forsøk igjen. Der. Uskarpt bak. Og skarpt bak. Genialt.
Skal vi se her. Skal jeg finne meg et plass å sette av meg. Da, det er faktisk helt ned mot 1 pluss her i Svalingstrømmen. Og det er Noladrag. Det er kaldt. Men nok om det. Her er kamera. Digi Pocket. Osmo Pocket 3. Med en dreibar skjerm her. Du kan også velge om du vil filme shorts, altså horisontale bilder eller vertikale bilder. Jeg bruker 99% vertikale bilder. Jeg ser ikke på bildene mine på iPhone eller smarttelefon. Jeg bruker stor skjerm. Sånn har jeg alltid gjort. Og jeg mener at det er der du får fram både kvalitet og det som er. Spesifikasjonene skal jeg legge ut etter hvert på skjermen. Den har 2 knapper. Den har rekordknapp og funksjonsknappen. Trykker 3 ganger. Skal vi se, der er knappen. Så snur den seg mot meg når jeg går og filmer. Og den følger meg hele tiden. Uansett hvordan jeg dreier, så har den follow me-funksjon. Går tilbake igjen. Av ulike funksjoner, den knappen. Jeg liker den. Og så har den også touchskjerm i tilfelle. Og 4K inntil 60 bilder i sekundet. Og slow motion var, venner, det var 240 bilder. Ganske mye. Spesifikasjonene kan dere lese om selv. Det er nok av de som skriver om det. Jeg synes det er greit å holde i, og det finnes jo ulike holdere å sette på hvis du vil gå med det. Masse utstyr. Men utstyr fra eneren og toeren, som er like i størrelse, passer ikke til den. Den her er litt mer fyldig. Litt mer å holde i også. Og veldig behagelig. Da skal jeg gå litt rundt og ta litt bilder og litt film. Og så ser vi hva det blir. Kaldt er det i hvert fall. Det er 9 om morgenen dette her. Jeg må ut og gå allikevel. Jeg kan like gjerne ha med kamera. Ferja startet tidlig, eller sent i dag. Og nå er den i gang. Han har 2 ganger zoom. Det er det han har. Det er det som er. Det er ikke mer. Jeg nevnte kanskje at jeg kan også filme i D-log. Jeg gjør ikke det nå. Nå går den i vanlig default med 4K og 30 bilder i sekund. Å henge et benstativ under. Først så er det lettere å holde. Du får et lavere tyngdepunkt, og du får, føler jeg, mer stabile bilder. Det er lavt vann. Her er det resten av den gamle lagerhallen til papirfabrikken over. Rett over her. Nei, jeg tror vi går inn og får redigert og satt dette sammen. Så håper jeg det blir en... Nå skal vi se, nå skal vi gjøre sånn.
Der, ja. Nå skal vi inn og redigere. Håper jeg det var en liten presentasjon av Digi Osmo Pocket 3 som ble lansert 25. oktober, altså i forrige uke. Såpass langt, meget fornøyd. Prislapp vel 8000 kroner for kombopakka. Du får kjøpt bare kamera altså. Husker jeg ikke prisen på nå. Men det finnes på nettet. Takk for meg.